Vi har tatt turen til Bergen for å snakke med selskaper som rammet av pandemien, og vi skal nå finne ut av hvordan de takler denne nedgangen i turisme og annen transport. Jeg heter Robert Aasmøll. Jeg daglig leder og administrerende direktør i Texien AS i Bergen. Ved inngangen til 2020 så hadde vi ca. 200 sjåfører totalt sett, med litt over 100 kjøretøy med stort og smått. På daglig basis så kjørte vi oppimot 1000 turer i døgnet. Det var før 12. mars. Og så treffer pandemien oss i fleisen og går fra full aktivitet og oppadgående aktivitet til bråstopp. Mitt navn Håkon Herø. Jeg daglig leder og innehaver av selskapet Bergen Transferservice AS. Vi har i dag 5 kjøretøy. Det 2 minibusser og 3 små biler. Det som vi opererer innenfor hovedsakelig, det transport av flykrew, som utgjør ca. 60% av vår omsetning. Videre så har vi turister, og så har vi ca. 10% av vår totale omsetning transport av personell til og fra båter og oljeinstallasjoner og slikt. Når det gjelder omsetning, så omsetter vi i 2019 for ca. 10 millioner kroner, og så hadde vi et overskudd generert fra det på ca. 700 000. Så kom vi til 2020, så total omsetning 2020 ca. 2,5 millioner. Av 1,5 millioner ble generert før koronaviruset slår til. Så fra midten av mars og ut året så hadde vi en total omsetning på ca. 1 million, eller en reduksjon i omsetning på ca. 80%. Jeg Tonje Skjoldal. Jeg jobber i Transport Bergen AS sammen med mannen min Roger Pedersen. Vi har en stor turbuss, vi har en minibuss med rullestolrampe, og vi har en BMW VIP-bil. Vi kjører turister, ganske mye lag og foreninger, bedrifter som ute som har aktiviteter som de trenger transport til. Etter korona, fra mars og til januar, eller til 31. desember, så hadde vi en omsetning på rett over 500 000. Så den jo gått kraftig ned. Det har gått litt opp å leie ut av sjåfør, for vi har jo leid oss ut som sjåfør for å prøve å overleve dette her. Men så har vi også en utfordring når det gjelder dette med å hente inn sjåførene. Fordi nå det gjort en endring i dagpengereglene, som sier at hvis du på en uke jobber mer enn 50% av 37,5 timer, så mister du Nav-støtten for resten. Vi har for eksempel hatt noen turer til Sandefjord, som da går over 2 dager, hvis i vår bransje så det 20 timer. Og det kan ikke sjåføren ta. Da mister de resten av Nav-støtten for den uken. Vi har kjørt veldig mye næringskunder, en del private, mye på flyplassen. Utelivet, reiselivet, turister, litt offentlig kjøring, litt pasienttransport, men i hovedsak næringssegmentet. Det lettere for oss å prøve å assosiere det med oss og si at vi har omtrent den nedgangen som SAS og Norwegian har hatt i Norge. Og deres fall omtrentlig tilsvarende vårt. Og det klarer de fleste å assosiere seg med. Det enormt. Bussen, den ganske ny. Den fikk vi på høsten i 2019. I 2020 så har den nesten ikke rullet i det hele tatt. Vi har måttet vært ute og kjøre den bare for å må den opp, for ellers så står det seg i hel. Vi kjøpte også en ny rullestolbil, så vi hentet 27. desember i 2019. Den har ikke passert 10 000 kilometer en gang. Så dette trist. Det ikke en kjekk situasjon å være i. Den nyeste bussen som vi har sett her i dag, den bestilte vi sent i 2019. Skulle få levert den i månedsskiftet mars-april. Så slår jo koronaen til da, og vi har hatt en velvillig leverandør der, så vi har fått utsatt den. Men når vi kom til september, så ble vi da oppringt av leverandøren som kunne fortelle at produsenten nå hadde 100 minibusser stående på plassen, som selskapet ikke hadde tatt ut. Så vi står jo da med en helt ny buss, ingen oppdrag.
Og bussen lånefinansiert. Den avtalen var inngått ved bestilling av bussen. Og du kan ikke selge det i dag. Altså, da taper du så masse penger at for det er ingen som er interessert i å kjøpe nesten nye biler og busser og betale for det i hvert fall. Vi utrolig takknemlige for at vi har fått en kompensasjonsordning. Norge unik i den sammenheng. Når det viser seg nå at det tar så lang tid før vi kommer tilbake igjen, så ser vi at ordningen slår veldig gærent ut. I transportbransjen så bransjen nesten delt i to med hvordan man har finansiert eiendelene sine. Enten på leasing eller på lån. Og det et ordentlig problem nå, som man sikkert ikke så konturen av til å begynne med. Hvis vi skal snakke litt om finansieringen av bussene, så har vi som sagt 5 kjøretøy. 4 av disse lånefinansiert, og 1 kjøretøy leasingfinansiert. Det ikke noe bevisst valg bak dette. Altså når vi kjøper en bil, så tar vi kontakt med vår finansinstitusjon, og så ber vi om å få et godt tilbud. Det egentlig rene tilfeldigheter som gjør at vi har den fordelingen som vi har i dag. Det kunne liksom godt vært 5 på leasing, eller det kunne vært 5 på lån. Det helt tilfeldig egentlig. Kompensasjonsordningen sånn som den ligger i dag må justeres lite grann. Den forskjellen med at man får dekket leasingkostnader, men ikke leiekostnader, det må sidestilles. Det har jo nå opposisjonen sagt at man skal gjøre. Dette skulle vært gjort helt til å begynne med. Men det aldri for sent å snu. Og det som nødvendig nå, det at man gir denne likestillingen tilbakevirkende kraft. I alle fall på den ordningen som nå løper, altså for september, oktober, november, desember. Og selvfølgelig da fremover også, så lenge vi under den kompensasjonsordningen. Så må disse tingene likestilles, og det må gis tilbakevirkende kraft. Sånn at det tar lang tid å bygge opp igjen økonomien. I hvert fall til vi som rammet. Det kommer til å gå flere år. Selv om vi gjerne får masse kjøring nå, så blir ikke økonomien. Da ikke den tilbake inn på 2019-nivået med en gang. Når det gjelder avskrivninger, så har vi per i dag ca. 50 000 kroner i måneden i rene avskrivninger. Når det gjelder leasingen, så har vi på en buss ca. 12 000 kroner i leasing som vi får en kompensasjon for. Så i Bergen Transfer Service så vi 4 ansatte på fulltid. Så har vi 3 deltidssjåfører, og så i tillegg så har ca. 20% av vår omsetning vært utført av underleverandører. Når det gjelder ansatte, så alle ansatte permittert. Underleverandører har vi sagt opp alle kontrakter. Når det gjelder timesjåførene, så det ingen av de som har hatt et eneste kjøreoppdrag siden midten av mars. De utenlandske aktørene kommer til å stille sterkt når koronaen forsvinner og turistene kommer tilbake igjen, fordi de bygger seg bra opp nå. Og vi kan ikke konkurrere på samme vilkår som de. De har helt andre konkurransevilkår enn det vi har. Det nå regjeringen må gå inn og få gjennomført kabotasjeregler her i Norge, så det absolutt nå vi trenger det hvis de skal holde liv i de norske bedriftene. For da det ingen norske aktører som kan konkurrere på like vilkår som de utenlandske. Når det gjelder kompensasjonsordninger og andre tilskuddsordninger, så det viktig å også si at vi glad for det. Det nødvendig, og vi stolt over at Norge klarer å få dette til. For dette hjelper. Og den samfunnsmessige konsekvensen selvfølgelig mye større. Hvis man mister arbeidsplasser, hvis man mister de relasjonene man har bygget, kundeforhold, ansettelsesforhold. Hvis vi i Bergen Transfer Service skal se fremover på det som vi håper for oss vil bli en god fremtid, jo håpet at vi kommer tilbake til der vi var. Og når det gjelder Bergen Transfer Service, så har vi vært en vekstbedrift og har hatt en voldsom omsetningsøkning de siste 3-4 årene. Og vi håper at vi kommer tilbake dit, men det noe sånn, det time will tell. Hvor lang tid det tar, det det jo faktisk ingen som vet. Men at vi kommer der, det jo et håp. Optimist, det jo vi alltid. Så jeg hadde jo håpet at nå når denne vaksinen kommer, at ting tar seg opp igjen, at folk begynner å reise igjen, og at de bedrifter og det begynner å gjøre ting. At de har bruk for
busser og biler. Ja, men det kommer til å ta tid. Og med det så håper vi at vi kan få en lysere fremtid i vente, og at vi ser en ende på elendigheten om ikke så alt for lenge. Vi håper at du liker det du ser. Klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen by på en annen plass. Ha en god dag.